Det største problemet er bilen. Og det beste er egentlig å bli kvitt den. Så du vil ha hjelp til at vi skal selge bil for deg, da? Eller? Gjerne det. Gjerne det. Nei, altså, jeg beklager, Jonny, men jeg utdannet økonom, ikke bilselger. Men jeg tror det noe mer dyptliggende hos deg, Jonny, enn akkurat den bilen. Og det jo å gripe fatt i eget liv, og ikke finne folk rundt deg som skal ordne opp for deg. Du en voksen mann. Ja, det sant. Jeg har jo også ringt på hans vegne i mai måned for å stoppe både Santander og namsmann. Hun tok den telefonen da. Ja da, men Henriette er mye flinkere til å... Ja, men du kan ikke si at Henriette er mye flinkere til å... Fordi at det er ditt ansvar. Ja, det er sant, det er sant. Så... Ikke Henriette. Men er ikke dette en av de tingene som irriterer deg? Litt fortvilende. For dere er jo sammen, dere er samboere. Mm. Så derfor så går jo dine økonomiske problemer går jo utover Henriette. Det går utover helsa mi. Jo. Jeg blir dårlig av det. Du har blitt dårlig også. Du er veldig dårlig. Jo. Vi ser at du biter tennene sammen. Det ser jo ikke ut til at økonomi er det aller største problemet dere to sliter med. For du klarer ikke helt å beskrive hva vi skal hjelpe deg med. Skriv under denne, men tenk over hva vi egentlig skal gjøre for deg, Jonny. Jeg foreslår faktisk at du beskriver en liste, Jonny. Hva er det som skal til for at du skal få det bedre? Og hva er det som egentlig er problemet ditt? Ja, det skal jeg gjøre.